Følelsen på 1-0-skåringen, hvordan var det? Nei, det er helt ubeskrivelig. Jeg får litt pepper, eller pepper, men folk synes det er morsomt med feiringene mine. Men i dag så var det ingen som holdt igjen på det. Så, og det betydde så mye, det så du på alle ansiktene, og det så du på hele publikum, Stabæk support, alle. Og det, når vi fikk den første store tusen seg, og vi putta jo, det første 16 minuttene var jo sykeste jeg har vært på noen gang. Så det var en utrolig opplevelse. Det var spesielt å oppleve publikum, de holder pusten, venter på at ballen går inn, og endelig gjør det, så er det... Da er det det seiersbrøllet. Altså, men fortell om scoringen. Nei, altså det var et mye samtidig bevegelse. Fredrik Brustad gjør en fantastisk jobb. Gjør en fantastisk kamp. Og her finner han meg på 45. Og det er jo en halvveis avslutning, men mot hjørnet. Og da kan alt skje. Og det skjedde at det ble et mål. Og det, man kan diskutere om det var dårlig inngrep av keeper. Jeg tenker ikke på det. Jeg synes det var en god avslutning av meg. Så det ble mål, så det var deilig. De som kanskje ikke har fått med seg kampen lurer på... Hva har vi gjort annerledes? Vi leder jo 4-1 etter 90 minutter. Hva har vi gjort annerledes? Jeg føler ikke at vi har gjort så mye annerledes, annet enn at som jeg har sagt, eller som vi stusset litt over, at vi hadde en utrolig dårlig oppvarming. Men så gikk vi inn rett før kampen startet, så bare sa vi, som vi sa før Haugesund, at nå skal vi fille med å snu det her og gjøre en sinnssyk innsats, og det gjorde vi. Og så hadde vi hadde flyten vi hadde manglet, og vi, ja, når første målet kom, så var det bare... Ja. Fest, fotball i første, de neste 15, og så reier vi det inn. Skal vi se denne seieren igjen og igjen da, til neste match? Ja, det skal vi bare koses på ferien, og så hvile og slappe av og hente inspirasjon og entusiasme igjen, og så drar vi inn poeng igjen. Før kampen over, kanskje 5 minutter reiser publikum seg uprovosert og klapper av glede. Hvordan føltes det? Nei, det føltes fantastisk. Nadru-publikum har vært fantastisk. Stabæk support har vært utrolig bra. Vi har kommet til å kjenne de, lært å kjenne de mye bedre de siste ukene. Kanskje ikke ved så hyggelige omstendigheter, men det har endt bra ved å få en mye bedre relasjon, og det merker du i dag med feiringen etterpå. Ferdig med det, liksom. Det er fantastisk. Det er ikke så lett å glemme resultatet hjemme mot Lillestrøm i fjor, men da lå vi vel under 3-0. Nå leder vi 4-1 mot tidligere Stabæk-spillere. Ja, det er helt utrolig. Jeg var satt på tribunen da og var med laget. Det var en syk opplevelse det, og dette var en enda bedre opplevelse, selvfølgelig. Og... Nå er det revansjen der, i hvert fall for min der. Deilig. Tusen takk for det.